Her ser du piggdekkene. Har du sykkelpiggene, så selger vi Schwalbe vinterdekk med gode pigger og godt egnet til bysykkelbruk. Det kan være en fordel å gå på en litt grann smalere variant enn de originale sommerdekkene, for at du skal få litt bedre plass i skjermer til slaps og snø. Så trenger man litt grann verktøy. Det kan være praktisk å ha en dekkspak, en ørliten Umbraco-nøkkel som jeg skal vise hva man kan bruke til litt senere, en 15 mm fastnøkkel til å få skrudd av hjulet, og en 10 mm hvis man må justere litt på bremsene. Og så må du ha en sykkelpumpe. Til å begynne med så tar vi og får huka løs girvaieren. Aller først da så setter vi sykkelen i første gir, så vi får mest slakk i vaieren. Og så trenger vi den lille Umbraco-nøkkelen. Der er det et lite spor i bakkant her, så vi kan tre den inn i. Og da kan vi dytte hele girkassetten unna og huke løs vaieren. Noen ganger så kan den sitte litt godt fast hvis det er litt smuss og skitt inn her, så noen ganger må man bruke en liten tang eller et eller annet for å få tak i den. Nå kan du dra løs vaieren. Så må vi få løs bremsevaieren. Da sitter det en liten mutter her sånn som låser fast den. Så skrur den helt inntil så vi får mest slakke. Og da kan hele vaieren trekkes tilbake på et lite spor som sitter her. Når vi har fått løs den vaierfeste-klumpen fra bremsen her, så må vi løsne på selve denne bremsearmen som sitter her også. Det gjøres med en Umbraco-nøkkel og en fastnøkkel som holder fast mutteren med. Sånn, da er bremsearmen løs også. Den er det veldig viktig å huske på at vi skrur fast etterpå. Nå kan vi ta av selve hjulet. Så med 15 mm fastnøkkel så løsner vi på hjulboltene på begge sider. Og da sklir hjulet fram og kan slippes ned. Da kan vi ta av kjedet. Dette er bare å løfte av og henge til side. Og så skal vi ta av dekket. Det neste vi må gjøre da, det er å slippe ut lufta av dekket. Ventiletta er bare til pint og beskyttelse utenpå. Så bruker vi en liten Umbraco-nøkkel eller en skrutrekker for å slippe lufta ned. Så kan det være lurt å klemme sammen dekket litt rundt hele hjulet, så du er sikker på at det ikke sitter fast på felgen. Og så kan man da for eksempel bruke en dekkspak til å få lurt av dekket. Det som er veldig, veldig viktig, det er å ikke bruke skrutrekker eller noe annet i metall, for da kan du skade både felgen, dekket og slangen. Så ikke bruk skrutrekker. Sykkelslangen er omtrent helt tom for luft når den kommer ut av esken, så her lønner det seg å blåse opp ørlite grann, så den får litt fasong.
så mye er tilstrekkelig. Et lite tips som gjør det litt enklere å få, hvis du skulle få en punktering eller en annen årsak med å lappe sykkelslangen, hvis du legger ventilen som den treffer på logoen på dekket, så er det lettere å finne fram igjen etterpå. Vi legger den delvis oppblåste slangen inn i dekket. Kaster et blikk på retninga. Og så kan vi begynne å legge på en side først. Pass på at ventilen kommer rett igjennom felgen. Den ikke blir stående på skeiva. Så kan det være lurt å legge på den andre siden oppe ved ventilen først. Hvis man har et bord eller noe å støtte seg mot, så kan man sette akslingen inn til bordkanten. Så bruker man håndbak og tomler og presser dekket på plass. Så skal vi blåse opp slangen. Her kan det være lurt å være litt forsiktig til å starte med, så du ser at du får dekket ordentlig på plass, og at det ikke skvetter av felgen, sånn som det er i ferd med å skje her. Så nå må vi presse på plass. Når du har fått litt lufttrykk i slangen, så kan det være lurt å snurre litt på hjulet, bare for å sjekke at du har fått dekket ganske rett på. Og at det ikke er i ferd med å ramle noe sted, og så kan du pumpe opp til ca. 30-35 PSI for å sykle. Så er det på tide å få hjulet på plass i ramma igjen. Det første vi gjør da, er å løfte hjulet opp til, og så må vi hekte på kjedet igjen. Så har du noen sånne sperreskiver som skal hindre at hjulet vrir seg i ramma, som du må få rett plass. Og så drar vi det på platt bakover i ramma. Dra hjulet bakover i ramma for å få strammet opp kjedet, og så strammer du til på den høyre siden først. Så kan du ta litt tak i ramma og eikene her sånn, og dra hele hjulet litt bakover. Nå er kanskje kjedet litt i slakeste laget, og da kan vi stramme opp det ved å løsne litt på den høyre siden igjen. Og dra hjulet litt mot seg, og så stramme til. Da sitter det bedre. Så kan det være lurt å se rett forover på sykkelen, og sikte inn i ramma og se at hjulet står så noenlunde rett på plass. Så skal vi feste fast denne bremsearmen til ramma igjen. Og den skal stå med det klammeret her sånn. En skru igjennom og en foring gjennom sånn. Der. Skiven ut på baksida. Så skal vi få bremsevaieren på plass igjen.
Den har en utforming her sånn, som gjør at den passer inn i et spor inn i selve bremsen. Dytte litt på den med tommelen, og så få lirka den på plass der. Og så må du tre den på plass i holderen på bremsen der. Så strammer vi opp litt, sånn at hjulet fortsatt snurrer ganske fritt, men at du har en stram og fin brems. Så må vi få hekta girvaren på plass igjen på navet. Her har du også et avlangt spor som er laget for å passe i holderen sin her. Samme lille ullvåknøkkelen brukes til å dytte hele girkassetten på plass. Og så tres girvaren inn. Og så har du en holder til wiresnurpa der. Pass på at den sitter ordentlig i bånd av. Og så tar vi og girer opp og ned et par ganger, for å være sikker på at girvaren sitter ordentlig på plass. Setter den i fjerdegir og sjekker at giret er riktig justert. For å bytte på forhjulet så skal vi gjøre veldig mye av det samme med 15 mm fastnøkker på hjulboltene. Og du har bremsen som du må løsne litt på her sånn. Løfter den opp. Tar løs. Da får du hjulet av. Forhjulet settes på plass igjen ved å løfte det på plass i gaffelen. Passer på at denne bremsearmen finner plassen sin i festet på gaffelen. Da setter vi hjulet på plass opp i gaffelen. Sånn. Det gjelder å passe på at hjulet sitter helt rett i gaffelen. Strammer til hjulboltene, og så må vi tre på bremsevernet. Her har du nok en gang et avlangt spor som er laget for å passe i bremsen. Så det må tres inn riktig vei. Så har du en liten sånn kant som bremseveren skal bak her. Så drar du hele wiresnurpa på plass der. Sånn, da sitter det.